egen hjelp! Den gærne havan angriper meg! Slutt å klå på alt mulig! Du klår, du også! Klår? Ja. Jeg? Ja, husker du ikke hun der som... Vi snakker vel ikke om hun nå? Nei vel, jeg må tisse! Det skulle du ha tenkt på lenge før vi kom opp hit! Det jo ikke noe do her! Jo, der! Hvor? Her! Nei, nei, nei! Du kan jo ikke tisse oppi der, der det piper det! Du kan ikke tisse i den! For ikke det, ja? Da skjønner de at vi her! Åja! Du, tror du at den traktoren kommer på seft? Seft? Ja! Det fest! Her det! Når da? Det jo ikke fest! Det var noe du skrev feil på det kortet for å lure traktoren hjem til oss! Nå må vi rappe den i stedet for! Og for det, ja? For det kortet, det funket jo ikke! Så nå må vi finne på noe annet! Hvordan skal vi klare det, ja? Vi må tenke! Ja! Vi må være smarte! Vi må være tøffe! Vi må vise dem hvem vi er! Og vi er tøffe! Ja! Vi er tøffere enn tog og tøffere enn Superman! Åja! Og vi er mye tøffere enn Kaptein Sabeltann! Vi tøffere enn Pippi. Vi kan alt det hun kan. Og Emil. Vi tøffere enn han. Og mye tøffere. Glem heffalumpen. Glem brandmann Sam. Ja, for du mye tøffere. Yes, I am. Vi tøffe. Vi kan i drekke mjelk og møkket til glass. Når vi ruser bilen, da gir vi gass. Vi har terninger i frontruta vår. Vi har ikke skiftet klær på et år. Vi tøffe. Vi tøffere enn byggmester Bob. Vi tøffere enn pumper og pil. Ja, vi tøffere enn Gollum. Selv om han ganske tøff. Vi tøffere enn Elvis. Og tøffere enn Nasse Nøff. Nasse Nøff? Ja. Han ikke tøff i det hele tatt. Ja, men jeg trodde... Vi tøffere enn Spider-Man og alle Spider-Men. Å, ja. Er det noen som tøffere her, så bare kom igjen! Vi tøffere enn Harry Potter og Asgeir og James Bond. Vi tøffere enn Postmann Pat og Pokémon. Ja, da klart! Men hva med Batman? Han en bløff! Å ja, for du mye tøffere! Vi en rotete plass. Taket lekker inn på kjøkkenet vårt. Hele natta langt så spiller vi kort. Vi tøffe. Vi tøffere enn Terkel og Grins. Vi tøffere enn Lilo og Stitch. Jeg tøffere enn King Kong. Og jeg tøffere enn Blomster Finn. Har den der nelliken blitt tøff vil helten din? Å ja. Tøffere enn Tarzan og tøffere enn Sjekk. Blir vi tøffere enn nå? Ja, så tøffer vi oss vekk. Vi tøffere enn du tror i hvert fall alle. På hockeriet der vi bor. Hva skal vi gjøre nå da? Hysj! Jeg tenker... Hysj! Jeg vet det! Hva da? Vi må snike oss nærmere. Må vi? Hvorfor det, ja? Jo mer vi vet om denne gården, ja, jo lettere kan vi ta den traktoren. Ja! Og da... Ja! Da jo pengene i boks. Ja, det sånn! Nei, ja! Sånn! Få meg opp! Få meg opp! Kom den, Thomas! Få meg opp! Nei!